Hallo, og hjertelig velkommen til en ny episode av Minecraft Landsbyen. Nå begynner det å bli en stund siden, jeg har hatt litt sommerferie. Men vi er tilbake med Landsbyen, og da vil jeg bare starte med å si, hvis du er fan av serien, gjerne gi den en tommel opp, og abonner, hvis ikke du gjør det fra før. Og det første som møter meg, når vi er tilbake nå, det er hundene mine. Jeg har savnet dere. Neil Armstrong, Pluto og Laika. Har dere ventet på meg her? Har dere fått mat? Hvem har gitt dere mat? Hallo? Har dere bidratt noe som helst, hvis jeg har vært borte? Nå brenner det noe så voldsomt. Har det blitt daggry? Hallo? Hva har skjedd? Dette gidder jeg ikke. Hva er det som har skjedd mens jeg har vært borte? Reisende Mac bare drar litt grann på ferie. Og så kommer han hjem til at noen har herpa hele... Hva er det her for noe? Her har det kommet opplegg. Fred Krig har jo tidenes borg plutselig. Nå er det mye greier som har skjedd her. Men vet du hva? Hvis det er noen av dere som ser på som vet hva i alle dager som foregår her, skriv det i kommentarfeltet. Hvem er det som... står bak dette her, altså denne sabotasjen. Hvem er det som er noe som vil meg vondt? Og nå kommer jeg meg ikke inn igjen heller, for den knappen er borte. Ok, men vet du hva? Før vi setter i gang med episoden. Denne videoen er sponset av Frag Pro Shooter, et av de beste skytespillene fra 2020. Spillet er designet for mobilen, har over 70 millioner spillere, og 1 million aktive spillere hver eneste dag. Spillet er skillbasert og absolutt helt gratis å spille, og du kan få eksklusive goder ved å trykke på linken i beskrivelsen. Hvis du er usikker på om dette spillet egentlig er noe for deg, så skal jeg forklare hva spillet går ut på nå. Reglene er veldig enkle. Ødelegge fienden dins bunkere og tårn så fort som mulig før de gjør det samme. Du bygger ditt eget dekk med karakterer for å lage en helt egen strategi for å ødelegge motstanderens bunkere. Det er mer enn 90 karakterer å velge mellom med hvert sitt gameplay og hver sine unike krefter. Det blir alltid lagt til nytt innhold, og for hver oppdatering så kommer det en ny fragger. Den siste som ble lagt til nå var Lily, som ser rimelig fet ut. Du kan også spille tre forskjellige game modes, payload, 2v2 og street frag, som er min favoritt, der du og motstanderen din har kun én bygning å beskytte. Mappet er mye mindre, og selve spillvarigheten er mye kortere, og her kan du også bruke dine favoritthelter. Hvis du vil, så kan du også bli med i klubben min inne i spillet, for jeg har laget en klubb som du kan være med på, sånn at du kan spille med meg og andre folk som er med i klubben. Som sagt, hvis du trykker på linken i beskrivelsen, så får du gratis rewards, uansett om du har lastet ned spillet fra før eller ikke. Så sjekk ut Frag Pro Shooter via linken i beskrivelsen, og så setter vi i gang med videoen. Jeg vet egentlig ikke helt hva vi skal gjøre i dag, fordi det er en stund siden siste episode. Jeg tror at siste episode før ferien så sa jeg at jeg skulle oppgradere butikken vår nede i sentrum med eliksirer og jeg tror tanken min var også å sette opp noen sånn diskogulv. Jeg er litt usikker på, jeg må bare gå gjennom hva er det jeg gjorde. Jeg husker ikke hvor jeg var sist, for jeg føler at i dette her viste jeg ikke dere sist. Men hvis jeg ikke har vist det, her begynner det å bli noe greier, og så ned her så kommer vi ned til et, ja, hva skal vi kalle dette, et superlaboratorium, hvor jeg har, det har jeg snakket om tidligere også, hvor jeg ønsker at bare jeg skal ha en superlab under bakken på vei mot romstasjonen, og kanskje litt nedover her også. Jeg vil liksom lage noen sånne mini automatiserte maskiner, sånn som en kyllingfarm for eksempel. Det kan vi jo kanskje gjøre i dag. Hva er dette? Brenn Mac? Først så er huset mitt sprengt når jeg kommer tilbake. Og så er det blitt tagget ned. For dette var jo disse, for en stund tilbake når det var nytt valg om hvem som skulle bli den nye borgermesteren slash president. Så hang jeg opp noen plakater på livestream av liksom stem på meg. Men så er det noen som har tagget ned og drevet med. Jeg har liksom på en liten følelse av at jeg vet hvem det er, i og med at det brenn. Hvem er det som assosieres med flammer? Jeg har en liten mistanke, men hvorfor, hva vil han med meg? Jeg følte at vi fikk en god tone vi, gjorde vi ikke det? Jeg tror faktisk at jeg da skal holde meg litt unna sentrum enn så lenge. I og med at jeg virker jo ikke så veldig velkommen. Så da bare tenker jeg, jeg har nok å styre meg her uansett. Da kan vi begynne på en sånn, som jeg sa, en kylling, automatisk kyllingfarm. Da må jeg bare finne ut av hvordan jeg gjør det. Ok, så det ser ut som jeg trenger et par ting. En kiste, to hoppere, to dispensere, to observers, to redstone, en sånn repeater eller noe greier, noe lava, et teppe, en slab, 8 glass, 64 frø og 62 stein. Ok, la meg finne ut av hva jeg har. Ok, da, etter litt om og men, så har jeg fått tak i alle materialene vi trenger til å bygge denne automatiske kyllingfarmen, som det heter så fint.
Men jeg må se på en tutorial også som jeg har funnet her. Vi prøver, det så ikke så vanskelig ut. Jeg vil jo da at det skal være nede i det laboratoriumet, superlabben som det skal bli. Som ikke bare skal inneholde en kylling, automatisk kyllingfarm selvfølgelig, men hundrevis av sånne små, kjempebra farmer. Jeg ser at renoveringen er ikke helt ferdig, men det gjør ikke noe. Den, hvor lang skulle den være bakover? Jeg tror jeg kan ha den her, liksom. Så da var det sånn, og sånn, den oppe der, og så en blokk bak. De skal stå der, og der, der, sånn. Og så en blokk der, også denne redstone-sammenligneren, en observer, og så glass rundt her, for det her kyllingene skal bo, plattform der, for opp dit skal kyllingene. Jeg håper at jeg har noen kyllinger i nærheten, hvis ikke så, jeg orker ikke å lete meg ihjel nå. Hei, kom da. Kvakk, kvakk, jeg tror det er en kylling her nede også, så jeg skal bare se om jeg finner den. Jeg synes jeg så en i sted. Eller kanskje det er den. Jeg trenger nemlig to kyllinger, for jeg skal pare dem. Hallo. Det er ikke veldig etisk det jeg holder på med her, men det er heldigvis ikke noe mattilsyne eller noe lignende her i landsbyen. Der skal du få lov å bo. Jeg tror at det kan gå greit. Vi burde finne en til så vi kan pare med en gang. Fordi jeg tror maks antall kyllinger på en blokk er 24, eller noe i den duren. Og når det da blir 24, så merker observeren, at det er for mange kyllinger, så han sender et egg ut til neste sted, og så vokser det da opp en unge der, og når den ungen er høy nok og blir voksen, så tar han fyr. Men ja, vi skulle gjerne hatt en til, men altså, han kan jo bare ligge der alene og klekke masse egg etter det blir 24 på en måte. Det tar bare litt for lang tid. La oss kjapt sjekke om vi finner en kylling til da. Hei! Det blir jo litt vanskelig å få med deg ut da, merker jeg, så vi kan prøve. Ja, sorry til meg selv for at jeg slipper løs en ku. En ku går bra. Og der. Så må vi vente litt da for å kunne pare alle sammen, men jeg tror det kan... Vi kan la fortsette på selve farmen nå, og la de holde på. Og sette redstone der og der. Så må vi ha noe glass rundt her, for det skal komme noen kyllingbabyser. Og så skal jeg plassere lavabøtte inni her. Og da er den egentlig ferdig, men nå må jeg jo helst egentlig ha 24 kyllinger inni her. Og det kommer jo etter hvert, vil jeg tro. Så det var ikke så vanskelig. Så hvis dere har lyst til å prøve å lage en lignende automatisk kyllingfarm, så er det jo mulig å bare følge det jeg gjorde nå. Men vet dere hva? Jeg tror faktisk det var det for dagens episode. Men da fortsetter vi neste gang på denne superlabben og kommer forslag i kommentarfeltet på hva slags type farmer eller hva enn det måtte være dere vil jeg skal ha i superlabben. Og så skal vi også sammen finne ut av hvem det er som prøver å sabotere reisende Mac. Men det var det, så hvis du likte videoen, gjerne gi en tommel opp og abonner hvis ikke du gjør det enda. Trykk på bjella for å få varsel om når neste episode kommer. Så snakkes vi, folkens. Hiv ahoy.